Takk. President, den ellers så avbalanserte representant Hansen fra Østfold var nok litt overfølsom under mitt innlegg. Jeg sa jo ikke at den situasjonen som Forsvaret kom i, skyldtes Arbeiderpartiet. Det skyldes ulike regjeringer som ikke har sørget for at Forsvaret har blitt tilstrekkelig finansiert, slik at det har vært samsvar mellom mål, struktur og finansiering. Ja, vi har en felles oppgave. Og Arbeiderpartiet skal anerkjennelse for at de stiller seg bak langtidsplanen og landmaktsforliket som Stortinget nettopp har behandlet. Men det er noen faktum i denne saken som står der. I desember 2012 så holdt daværende statsminister Jens Stoltenberg en tale i Rena Leir, der han sa at vi har et forsvar som strutter av sunnhet, omstillingen er så godt som gjennomført. Så kommer det et valg, det kommer et nytt fagmilitær råd, der forsvarssjefen sier at vi har et forsvar som er under styrt avvikling, der ligger en etterlatt regning på 170 milliarder kroner. Det var denne regjeringen, med den nåværende forsvarssjef, som avdekte den situasjonen. Det var ikke informasjon som Stortinget hadde fått tidligere. Og så må jeg nevne, president, at i perioden fra 2009 til 2012 så var det kun 800 milliarder kroner i økning i langtidsplanen. Og i perioden 2013 til 2016 var det ingen økning. Denne regjeringen har fått Stortingets flertall til å gå med på en økning i langtidsplanramme på 180 milliarder kroner. Det er et taktskifte. Det medfører at man nå bygger opp forsvarsevnen, et forsvar som var under styrt avvikling, for å bruke admiral Håkon Bruun-Hansen sine ord.